For rå mat, eller raw food, som kostholdsekspertene kaller det, altså en diet der man spiser grønnsaker, fisk og kjøtt som ikke varmebehandlet, stekt eller kokt. Det da blitt en trend, og som med de fleste mattrender, så holder ikke folk på med dem så veldig lenge av gangen. For hva ville skjedd hvis man levde av bare rå mat i årevis? Det sikkert som med våpenindustrien i USA. Det masse politikk i dette, så kasserollebransjen har krefter som holder liksom all mulig annen matlaging i hevd, ikke sant? Så forsvinner jo alle sånne type kjøkkenverktøy. Ja, og da det er grytemafian. Ja, det en skrikering med skalla menn. Ut Bjørnsen-dynastiet. Ja. Nei. Det gøy. Nei, det ikke det, altså. Nei, det ikke det. Nei. Det det som skjer med kroppen, eller det som skjer med kroppen jo at personligheten din blir jo utrolig irriterende når du begynner å spise raw food. Ja, det gjør den jo. At du mister venner og nettverk og alle rundt deg, familie, forlater deg. Ja. Og så blir du sittende alene igjen. Ja, nei, det er jo ikke det jeg ser frem til, men nei. Du resonerer godt. Hva slags type svar, fordi hva skjer, man går lei, det et svar? Eller hva slags type svar du? Ja, jeg er på jakt etter hva som skjer med kroppen. Ja. Jeg blir gjette på at man får veldig hard avføring. Ja. Av rå mat? Ja, det har jeg ikke tenkt på. Det vil jeg kanskje tro at det blir mye mer biter i avføringen, for eksempel. Da. Ja, kanskje man rett og slett letter fra dosett. Hvis man tar det, det skjer. Nei, for hvis det er en fast stolpe. At du blir en kjærlighet på pinne. Ja, kanskje. Som du langsomt stiger opp etter. Ja, nettopp. Det gøy. Det skarpt, det sterke bilder. Det det. Jeg tipper at man i hvert fall lukter vondt, og dette baserer jeg på. Har dere luktet på en ekte veganer noen gang? Har dere luktet på en ekte veganer noen gang? Det er ikke kønn. Det vet jeg ikke om jeg har. Altså, det lukter en blanding av gymtøy i gymbaggen, liksom, som blir liggende. Valnøtter og sojastekeost, det lukter. Oh, ja. Dere lukter så vondt. Det så mye vel, da. Jo da, fælt for oss andre. Det sant, det sant. Nei. Jeg sier alltid til mine barn, nei, men husk å skille, fordi det kan være at denne maten plukket av en som akkurat har klødd seg i rumpa, det sier jeg hver gang. Mm. Og det har jeg aldri tenkt på før. Nei. På ordentlig? Nei. Mener du det? Jeg har tenkt på å skille ting, men ikke på hvorfor ikke, du skal gjøre det. Nei, det er det jeg sier det hver gang. Jeg sier det. Men jeg bare mener, hvis du, alt du spiser gjennom et helt liv er rått, da er det ganske stor sannsynlighet for at du en gang i løpet av livet møter han plukkeren som har hatt hånden opp i rumpa, sant? Ja, det er sant, ja. Dør du av bakteriene fra rumpehullet hans? Du mener altså man dør hvis man spiser raw food på grunn av rumpehullet til han som har plukket hodekålen. Ja, men du er så nære at jeg godkjenner det. For hvis man bare spiser rå mat, så vil man etter noen år dø av underernæring. Nei! Jo, i en studie hvor 157 mennesker spiste en 100% rå mat-diet i ett år, så gikk deltakerne i snitt ned 11 kilo, og halvparten av damene ble så underernært at de slutta å menstruere. Fordelelsesystemet vårt er nemlig tilpasset mat som kokt eller stekt, så tarmene våre de greier da ikke lenger å ta til seg nok næring fra rå mat, rett og slett. Men har noen dabba av raw food? Har vi sett sykehus. Det første raw food-dødsfallet? Når du kommer på sykehuset, så får du ikke opprett. Så går det bra. Det er intensivbehandler deg med kjøtt.